I denne videoen her så skal vi lage et klikkespill i Scratch. Så det første vi gjør det å finne en figur som vi har lyst at vi skal klikke på for å få poeng. Hvis vi ikke vil bruke katta, så kan vi ta bort den. Da kan man enten finne en figur eller tegne en figur selv. Jeg velger en sommerfugl. Man kan endre størrelsen på figuren, hvis man vil det. Så går jeg på hendelser. Velger det grønne flagget. Og så går vi inn på jenta for alltid. Går på bevegelse. Finn den som heter for gå til tilfeldig sted. Så hvis jeg trykker på det grønne flagget nå, så flytter jeg inn på seg ganske raskt, så det kan være veldig vanskelig å fange den. Derfor kan det være lurt å legge inn en liten pause her. Det finner vi inn på styring. Vent et sekund. Så nå spørs det jo hvor vanskelig man har lyst til å ha spillet sitt. Dess kortere tid, dess vanskeligere blir det. Vi kan prøve med et sekund. Se hvordan det blir. Se om det skal gå ganske greit. Vi kan få inn til å gå fortere også. Da skriver vi 0, komma, så velger vi et tall. For eksempel 0,5. I Scratch er det viktig å huske på at vi skriver decimaltall med punktum. Så det blir 0,5 da. Jeg synes et sekund kanskje passer, så jeg bytter tilbake til det. Nå vil jeg at når jeg trykker på sommerfugeren, så skal jeg få et poeng. Og for å ha en måte å lagre poengene våre på, så må vi bruke variabler. Da går jeg inn på den menyen som heter for variabler. Trykker på lag en variabel. Poeng skriver jeg her. Så går jeg inn på hendelser. Så finner jeg denne blokka. Når denne figuren klikkes, går jeg inn på variabler igjen. Endre. Poeng med 1. Hør om jeg får noen poeng her nå da. 1 poeng, 2 poeng. Se som det fungerer. Men nå, når jeg starter spillet mitt på nytt, når jeg trykker det grønne flagget, hva skjer med poengsummen da? Jo, den er det samme. Så det kan være lurt å nullstille poengsummen hver gang spillet starter på nytt. Da kan man gjøre sånn her. Man tar den her, set. Den putter man under det grønne flagget. Så trykker man her. Så finner man den som heter for poeng. Sett poeng til 0. Når jeg trykker på det grønne flagget nå, så dere at poengsummen min ble 0. Man kan jo også gjøre spillet litt vanskeligere. Man kan legge inn en figur T, som det om å gjøre å ikke trykke på, for da blir det minuspoeng. Vi kan gjøre det også. Og da kan vi bruke den samme koden. For å slippe å skrive koden på nytt igjen, så kan vi dra tak i koden. Og dra den over, slipp den på den nye figuren vår. Det samme gjør jeg med den her også. Så trykker jeg på figuren. Så ble det ikke med over den her. Der. Jeg kan ta bort den her da. Den trenger ikke vi to av. Da kan vi se hva som skjer. Da flytter de på seg. Men det er kanskje litt kjedelig at de flytter på seg samtidig. Og hvis jeg trykker på bildene nå, så
ser dere kanskje at jeg får poeng. Men jeg vil jo at jeg skal miste poeng når jeg trykker på bilder. Og det gjør jeg her. For her står det endre poeng med 1 når jeg trykker på figuren. Men jeg vil ha minuspoeng. Så jeg vil ha minus 1 poeng i stedet. Skal sjekke nå. Sommerfiguren 9 poeng. Og bildet, da gikk jeg ned poeng. Oi, nå fikk jeg minuspoeng til og med. Men vi kan få dem til å flytte litt sånn på seg med forskjellig hastighet. Da går jeg inn på den menyen her. Operatorer. Velger den her. Tilfeldig tall. Fra, vi kan prøve 0,5 til 1,2 kanskje. Det samme kan vi gjøre på sommerfiguren nå. Operatorer, tilfeldig tall fra 1 til 10. Skriver jeg 0,5, altså punktum da. Og 1,2. Da flytter jeg den på seg med litt sånn forskjellig hastighet. Så kan vi legge til litt lyd da, når vi trykker på figurene. Kan vi begynne med sommerfiguren først. Trykker på den menyen som heter lyd. Start lyden. Pop. Hvis jeg vil ha en annen lyd enn den, så kan jeg gå på lyder her. Da kan jeg spille inn en lyd selv, hvis jeg vil det. Eller så kan jeg finne en lyd som finner seg fra før. Her er det kjempemasse lyder innpå. Når jeg har funnet en lyd jeg er fornøyd med, så går jeg tilbake på kode. Så trykker jeg på her nå. Så velger jeg den nye lyden min. Fungerer det? Må legge til en lyd på bildet også. Start lyden. Pop. Vil ha en annen lyd på denne. Trykker på lyder. Forstørrelsesklasse. Går tilbake til kode. Trykker på der og velger den nye lyden. Så kan man også legge til en bakgrunn. Man kan tegne en bakgrunn selv. Eller man kan velge en som finnes fra før av. Der, der har jeg funnet meg en bakgrunn. Og så har jeg lyst til å ha en måte å vinne spillet på. Kanskje når jeg klarer å få 15 poeng, så har jeg vunnet. Og hvis jeg får minus 1 poeng, så er jeg tapt. Vi kan prøve det. Trykker på styring. Velger den her, hvis. Går inn på operatorer. Finner en som heter er lik. Går inn på variabler, finner variabelen min poeng. Hvis poeng er lik 15, da skal jeg vinne spillet. Da går jeg inn på hendelser, og så sender jeg melding. Trykker inn i her for å lage en ny melding. Du har vunnet. Så drar jeg til den her, når jeg mottar melding 1. Så finner jeg den her, du har vunnet. Da vil jeg jo at sommerfuglen og sånn skal stoppe. Styring. Stopp
alle. Trykker på alle. Så trykker jeg på andre skript i denne figuren. Den her skal jeg også ha på bildet. Så jeg drar den over dit. Så det er fint da hvis det kommer opp en tekst der da, at du har vunnet. Da skal jeg lage det. Du har vunnet. Gjør den litt større. Vi kan endre farge på den, hvis vi vil det. Vi kan også endre skrifttype. Da trykker vi på T-en igjen. Så kommer det fram forskjellige skrifttyper man kan velge mellom her. Så kan det være greit at den teksten her havner i midten da. Skriver jeg 0 i den boble her, og 0 i den boble her. Det er koordinater, og det forteller oss at da skal den komme i midten. Men nå vises jo den teksten her hele tiden, og det er jo litt dumt. Så vi skal legge inn litt kode på den også. Da går vi til kode. Går på hendelser, så finner den her. Når flagget klikkes. Går på utseende. Finner den som heter skjul. Da har den kommet bort. Men de må også få beskjed da, når vi har fått 15 poeng, at da skal den teksten komme fram. Da går jeg på hendelser igjen. Så finner jeg den her. Når jeg mottar, du har vunnet. Da skal den vises. Da er det bare testespillet. Lurt å lagre innimellom. Vi kan teste det i full skjerm og trykke på de pilene her. Da fungerer det. Men dere ser at jeg fortsatt kan få masse poeng etter at spillet er slutt da. Så det kan vi prøve å fikse også. Bare for å gjøre det litt enklere nå mens vi tester. Kan vi sette inn til 3 poeng så vi slipper å trykke så mange ganger. Men vi kan legge til en måte å ta opp spillet på. Går på styring, velger den her, hvis. Da går vi på operatorer, hvis poeng. Eller vi kan faktisk bruke krokodillegapet, det her er krokodillegapet som peker mot høyre. Går vi inn på variabler, finner den som heter poeng. Hvis at poengsummen er mindre enn 0, da skal vi sende en annen type melding. Går inn på hendelser. Her, send melding. Nå står det jo at du har vunnet her. Det endrer vi. Ny melding. Du har tapt. Skal gjøre det samme her. Når jeg mottar. Du har tapt. Bytte til det. Går inn på styring. Finn inn her. Stopp. Alle. Den kan vi kopiere over på bildet også.
begynne å teste det nå. Da stoppet det. Så nå vil jeg at det skal komme opp en tekst som forteller meg det at jeg har tapt. Da skal vi gjøre det samme som vi gjorde på den her. Så vi lager en ny en. Bare at nå skriver vi «Du har tapt». Velg en annen farge da. Kanskje litt surfjes. Trykker på en pille, sånn at jeg kan endre størrelse. Flytter den i midten. Skriv inn 0, 0 i koordinaten. Trykker på kode. Hendelser. Når flagg klikkes. For nå står det jo at du har tapt hele tiden. Utseende. Skjul. Så går vi inn på hendelser igjen. Så finner vi den som heter Norge mottar du har tapt. Utseende. Og vis. Da kan vi sjekke om det har fungeret. Du har tapt. Da fungerer det. Nå kommer jeg på en måte hvordan vi kan fikse sånn at vi ikke får flere poeng og hele minuspoeng etter spillet ferdig. Vi kan faktisk få figurene til å forsvinne. Vi kan bytte ut dem her. Med skjul. I stand. Da er det viktig å ha en vis under det grønne flagget her da. Vi gjør det samme på bildet også. Tar bort det. Skjul. Og vis under det grønne flagget. Da kan vi teste igjen. Du har tapt. Det fungerte. Du har vunnet. Nå er jo spillet ganske enkelt da, for vi trengte bare å få 3 poeng. Det kan vi justere igjen ved å gå inn på sommerfuglen. Og endre på det tallet her. Jeg ville ha 15 poeng. Da er spillet ferdig. Det var alt for denne videoen her.